Alt virker som en helt normal dag i Laodi i Kina 6. juli. Gateselgerne har slått seg ned på fortauet, og folk på vei til sine gjøremål. Plutselig styrter et stort stykke murverk, fliser og annet rusk ned fra 20. etasje fra en bygning i nærheten. Flere personer blir truffet av massene, blant annet barnet som sitter bakpå denne motorsykkelen. Fire personer ble lettere skadd i hendelsen. Det var bygningens fasade som løsnet og styrtet ned mot bakken. Lokale myndigheter etterforsker nå årsaken til kollapsen. Det skriver Camera One.